hovedstaden. Lørdag ble en mann i 20-årene skutt flere ganger i en kebabkiosk. Bare de siste ukene så er en tenåring skutt i en frisørsalong. En 18-åring ble skutt utenfor en barnehage. En 19-åring er funnet med stikkskader på Vålerenga. En annen ble funnet i sentrum med stikkskader. Og dette kan ikke fortsette, sier du, byrådsleder Eirik Lars Holberg i Oslo, og det er alle enige om. Hva skal til for å stanse kriminaliteten og gjengvolden som vi ser nå? Det første og umiddelbare som skal til, er at det blir flere politifolk i Oslo. Dessverre så går det i feil retning nå. Det siste året så har det blitt 133 færre politifolk i Oslo, og det har skjedd samtidig som kriminaliteten har økt, volden, særlig blant barn og unge, har økt, og politiet har fått mange andre oppgaver. Så det går liksom en dobbelt uheldig utvikling. Utfordringene blir større, og politiets muligheter til å gjøre noe med det har blitt mindre. Så derfor er jeg så opptatt av at regjeringen sørger for at det nå blir flere politifolk i Oslo, ikke færre. Og det er positivt at de nå varsler at det blir mer penger i revidert budsjett, men det sier jo politiet selv at det i beste fall bare vil bidra til å opprettholde antallet vi har i dag. Ja, for du ser vel at spørsmålet da til Solberg her, for Vedum har kommet med 635 nye millioner til politiet, og det skal komme i revidert nasjonalbudsjett ganske snart. Og det er positivt, men det sier jo Sigve Bolstad, som er statssekretær for Senterpartiet, han sier jo selv i går at det er ikke nok for å være med på å demme opp for det som skjer. Og politiet sier jo selv at midlene tildeles med politiske føringer om å dekke økte pensjonskostnader, opprettholde antall politifolk og sikre stabil og sikker IT-drift. Og vi er ikke i en situasjon nå hvor det er nok å opprettholde antall politifolk. Det er bra hvis det slutter å gå ned i antall politifolk, men vi er nødt til å ha en betydelig styrking og ikke bare opprettholde nivået. Hvordan kan du da forklare at på din vakt så har det blitt for eksempel 115 færre politifolk i Oslo enn det var i fjor? Jeg mener at det er litt sånn rot med statistikk. Hvis du ser på antall ansatte i Oslo politi nå kontra 2021, så er det flere, og så har det blant annet flyttet livvakten til Kongen fra Oslo politidistrikt og over til PST. Men det er litt sånn rot med tvil at under på Høyre sin vakt så ble det nedprioritert sånn grunnmuren i politiet, så vi har brukt mer ressurser på politi, muligheter til å styrke etterretning, ha en del sivilt ansatte som kan drive med mer sammensatte ting, for vi må både ta gjengene på gata, men vi må også knuse pengestrømmene, for det er veldig avansert kriminalitet. En ting er de her gutta eller jentene som blir sendt i første linja, men vi må også ta de store gutta, de tunge økonomiske nettverkene bak, så vi må ha Økokrim, vi må ha skattetat, vi må ha toll, vi må ha politi, og så vil Senterpartiet og Arbeiderpartiet vil at det skal flere politifolk også på gata i Oslo, og det Høyre er nesten latterliggjort når vi sa at vi skulle ha mer politi i gata på Mortensrud på Grønland. Nå skjer det, og det er viktig, og det er riktig. Lars Holberg. Dette er verre enn jeg trodde. For her sitter finansministeren og bagatelliserer politiets egne tall. Det har blitt 133 færre politifolk fra 1. mars i fjor til 1. mars i år i Oslo politidistrikt. Og det er veldig alvorlig. Og så er det også sånn at politiet ble styrket med 2500 fra oktober 2013 til oktober 2021. Men jeg er ikke så opptatt av det. Vedum, et lite øyeblikk. Det hadde jo blitt mer politifolk i Oslo hvis ikke dere hadde brukt så mye penger for eksempel på å opprette politikontor eller passkontor i strøk som har lite kriminalitet og lite etterspørsel etter pass, som vi har hørt flere saker om.